Hei alle sammen! I dag skal vi synge en sang som vi sjelden synger. Så vi gjør det sånn at Janine spiller et vers, og så blir dere med sånn som forsangerne her er med. Og jeg hørte forrige gang at det var noen som hadde reist seg og vært med og sunget i fellessangen. Så det var også et tips. Vær så god. Dere opplevde nok sangen ukjent, men den var ikke så vanskelig å lære. Velkommen til samling, gudstjeneste, første pinsedag. Og dere har vel allerede sett sløyfa? Hvorfor sløyfe? Jo, når man går i fødselsdagsselskap eller bursdag, da er det mange som tar på seg sløyfe. I dag er jeg i menighetens og skal feire menighetens fødselsdag. Første pinsedag kan vi feire den. Og derfor er jeg her, derfor har jeg tatt på meg sløyfa. Og jeg vil lese noen vers fra Apostlenes gjerninger, kapittel 2. Da pinsefestens dag var kommet, var de alle samlet samme sted. Og med ett kom en lyd fra himmelen, som et fremfarende veldig vær, og fylte hele huset der de var.
Og det viste seg for dem tunger like som av ild, som skilte seg og satte seg på enhver av dem. Da ble de alle fylt med den hellige ånd, og de begynte å tale med andre tunger, alt ettersom ånden ga dem å tale. Pinsedagen, det var da den hellige ånd overtok, og som vi også får en del av i våre kristne liv. Så skal vi få høre Ludvig lese et dikt for oss, og deretter så skal Ludvig og Rolf synge en duett. I mesterens spor av Fridtjof Iversen. Kan du smile når alt går på skjeve, og velsigne den motgang du får? Da kjenner du kunsten å leve, da vet du at allting går. Kan du svare med ro i sinnet på onde og harde ord? Da skal du bestandig finne at den som er liten, er stor. Om du heller vil gi enn å kreve, og deler med andre ditt brød, da har du lært kunsten å leve, da faller det lett å dø. Kan du bære en byrde for andre? Kan du brukes som støttestav? Kan du veilede uten å klandre? Da fyller du livets krav. Kan du greie å la deg belære av en ringe og uverdig bror, og gi avkall på stolthet og ære? Ja, da er du virkelig stor. Kan du skjule en annens brøde og tilgi igjen og igjen, og tie en sladder til døde? Se, da er du stor, min venn. Kan du bære en annens brøde og tømme den bitre drikk, og måtte for andre bløde for synder du ikke begikk? Tør du tappert en synder forsvare iblant morske rettferdige menn, og vite du da står i fare for å regnes som synderes venn? Tør du si hva du virkelig mener, og vise ditt sanne jeg, om den øvrige verden deg stener, og venner forlater deg? Først da kan du si at du lever som mesteren levde på jord, og det er hva verden krever av dem som på mesteren tror. Oh.
takker vi Ludvig og Rolf for sangen, og så gir vi ordet til pastoren vår, Bjørn Olav Hansen. Vær så god. Gode venner, på denne første pinsedagen i 2021 vil jeg dele noen tanker med dere over temaet Trøsteren som gir gledens olje. Men la oss be sammen. Far, jeg skal leve med deg når aftenens stjerner har bleknet, og himlene har forsvunnet, og du blir igjen alene. Når Bibelen skal beskrive hvem den hellige ånd er, så tyr de bibelske forfatterne til metaforer, til bilder. De er nokså beskrivende. Den hellige ånd beskrives som en brennende ild, som kraft, som levende vann og som en due. Bare for å nevne noen eksempler. Men noen av de bibelske forfatterne bruker også et gresk ord som har mange forskjellige betydninger. Og da får bibeloversetterne en utfordring. Hvilke norske ord skal de bruke om det greske ordet parakletos, for eksempel? De oversetter det med talsmannen, som er helt korrekt. Men de kunne også ha oversatt ordet med advokat, eller til og med ordet trøsteren. Jeg liker det siste, og jeg skulle ønske de norske bibeloversetterne hadde valgt det ordet. Hør hvor annerledes et kjent og kjært bibelord blir, om vi bytter ut ordet talsmannen med trøsteren, fra Johannes 14,20. Men trøsteren, den hellige ånd som Faderen skal sende i mitt navn, han skal lære dere alle ting og minne dere om alt det jeg har sagt dere. Eller Johannes 14,14, hvor jeg vil be Faderen, og han skal gi dere en trøster, for han skal være hos dere for evig. Når apostelen Paulus skriver sitt andre brev til den kristne forsamlingen i storbyen Korint, presenterer han Gud på denne måten, og han gjør det rett inn i deres hverdagslige virkelighet. Fra 2. Korinterbrev, kapittel 1, vers 3-4. Lovet være Gud vår Herre Jesu Kristi Far, barmhjertighetens Far og all trøsts Gud. Han som trøster oss i all vår trengsel med den trøst vi selv blir trøstet med av Gud. Gud beskrives altså som all trøsts Gud og en som trøster. Trøst er altså en av karaktertrekkene ved den treenige Gud. Er det ikke flott? Har du erfart Gud som han som trøster? Vanligvis når Paulus innleder sine brev, så gjør han det med en takk for noe. Men denne gangen er det annerledes. Denne gangen sier ikke Paulus hva det er han takker for hos mottakeren, men han blir personlig. Å takke Gud for den trøst i nøden som han selv har fått. Og nøden dreier seg ikke bare om hverdagslige bekymringer, men om den aller ytterste nød. Med vold, mishandling og en blodig død som en sannsynlig utgang. Det er nemlig dette Paulus har vært med på. Lærdommen Paulus har tilegnet seg gjennom dette fryktelige han har gjennomgått, er nemlig for det første at Gud trøster også i den ytterste nød, og for det andre at en Kristi etterfølger straks bringer denne trøsten videre til andre. Ja, en apostel må lide for nettopp for at han skal ha trøst og gi videre til andre. En apostel er nemlig kalt til å dele Kristi lidelser. Han er forent med sin Herre, og han blir ham lik ved å lide som ham.
Men med lidelsen kommer også trøsten, som ikke nødvendigvis betyr at lidelsen forsvinner og at alt blir det som man skulle ha ønsket seg. Men trøsten gir styrken til å bære lidelsen i den trygge forvissningen om at man bærer den sammen med Kristus. Ved å gi denne trøsten videre, hjelper man andre. Trøsten bærer bud om at Gud bryr seg om oss. Vi trenger den berøringen. Det er lett å merke seg det spektakulære ved pinsen. Den hellige ånd som faller på pinsefestens dag i Jerusalem. Vi leser om det slik i Apostelgjerningene 2:1-4. Da pinsedagen var kommet, var de alle samlet på samme sted med samstemt sinn. Plutselig kom en lyd fra himmelen som av et mektig stormvind, og den fylte hele huset der de satt. Så viste det seg delte tunger for dem, som av ild som satte seg på hver enkelt av dem. De ble alle fylt av den hellige ånd, og begynte å tale i andre tunger, alt ettersom ånden ga dem å tale. Det er ingen tvil om at vi også trenger dette. Men pinsen er mye mer enn stormvinder, ild og andre tungemål. Den hellige ånd er også trøsteren. Jesus ga løfte om at disiplene skulle ikles kraft fra himmelen. Det er det som skjer på pinsefestens dag i Jerusalem. Men hva tror du er det sikreste tegnet på at den hellige ånd er til stede? Er det tegn og under? Er det andre tungemål? Jeg tror at det sikreste tegnet på at ånden er til stede er myke hjerter. Mennesker som er berørt av Gud. Det høres utrolig ut, men mennesker kan være fylt av den hellige ånd, tale i andre tungemål, se mennesker helbrede, uten at deres hjerter er berørt. Det høres merkelig ut, som sagt, men det er mulig. Men den hellige ånd som gir kraften, helbreder de syke, reiser opp de døde, kan og vil berøre våre hjerter. Trøst er ikke noe intellektuelt. Trøst er en erfaring, en berøring av den hellige ånd. Men skal vi trøstes, må vi berøres, og da må vi la den hellige ånd få slippe til i våre egne liv. Da må vi la oss trøste. Det betyr å slippe tak i vår egen kontroll over eget liv. Dette er ikke enkelt for mennesker som er sterke. For det er ikke svakheten som er vårt store problem. Det er vår egen styrke. Styrken kan bli et hinder for at Gud kan gripe inn. Skal vi ikles kraft fra det høye, må vi avkles. I dagene før pinse har jeg gått rundt med en sang i mitt hjerte. Det strøymer en livselv av lykke, skrevet av Trygve Bjerkreim i 1957, året før jeg ble født. Den skal ifølge Bjerkreim ha vært skrevet etter en nattveistund samme år. Glede og den hellige ånd hører sammen. De er synonymer. Det Nye Testamentet gir oss en rekke eksempler på dette. Fra Romerbrevet 14, vers 17 for eksempel, for Guds rike består ikke i mat og drikke, men i rettferdighet, fred og glede i den hellige ånd. Fra Apostlene 13:52, men disiplene ble fylt med glede og den hellige ånd. Og 1. Tessalonikerbrev, kapittel 1, vers 6. Og dere fulgte vårt og Herrens eget eksempel, da dere under hard motgang tok imot ordet
med den glede som den hellige ånd gir. Vi kan egentlig ikke snakke om den hellige ånd på en teoretisk måte. Den hellige ånd og følelser hører også sammen, for den hellige ånd har den evnen at ånden berører oss. Det er en åpenbar sammenheng mellom den treenige Gud og gleden. Hos deg er glede i overflod, fryd uten ende ved din høyre hånd, leser vi i Salme 16, vers 11. Om Jesus leser vi i Hebreerbrevet 1,9, at han var fylt med gledens olje. Den gleden, fryden, lifligheten, saligheten som finnes hos foran Guds ansikt, var det Jesus var salvet med når han trer inn i sin livsgjerning her på jord. Det er utenkelig å tenke seg Jesus uten overstrømmende glede. Kilden til Jesu glede var det fullkomne fellesskapet som fantes mellom ham som sønnen og hans far. Guds rike er sammenlignet med et gjestebud der det beste bys fram for å glede gjestene. Til tross for at Jesu disipler så godt kjente til denne forkynnelsen av Jesus som Guds rikes glede, merker vi ikke mye av denne gleden i deres liv før pinsen. Pinsen brøt inn i deres liv først i og med at ånden utøses på pinsedagen i Jerusalem. I Peters pinsepreken heter det blant annet: «Du har lært meg å kjenne livets veier, og du skal fylle meg med glede for ditt ansikt.» Det er Apostelgjerningene 2,28. 7. mai 2018 var det 120 år siden den svenske teologen, eksegeten og professoren ved Lunds universitet, Hugo Odeberg, ble født. Odeberg talte om den kristne tro som en gledens religion. Om dette skriver Odeberg noe svært interessant, og jeg siterer: «Den gleden som så sterkt trer fram og betones i Det nye testamentet har knapt fått plass i den kristne dogmatikken. Selv i den teologiske debatten spør vi sjelden etter dette problemet. Når det behandles, er det under den forventede spørsmålstillingen: hva er gledens objekt? Den gleden som kristendommen henviser til, er noe helt nytt. En elementær kraft med en spesiell kvalitet, som ikke som den empiriske gleden egentlig er avhengig av noe objekt for sin glede, men er en glede i seg selv. En glede i Kristus, i en ny måte å sanse og være til på. Denne gleden er den andre siden av kjærligheten, men også noe spesifikt nytt. Ikke noe som retter seg mot noe objekt for å få begjære det, men tvert imot stråler ut av seg selv, som gir og som varmer og som lyser. Jesus var som sagt salvet med gledens olje. Men vi leser også at ånden kom over Jesus. Det får konkrete utslag. I samme stund jublet han i den hellige ånd, leser vi i Lukas 10,21. I andre oversettelse står det: frydet seg i den hellige ånd. I Lukas 11, hvor Jesus lærer disiplene å be Fader vår, så får vi etter bønnens led høre: la ditt rike komme. En alternativ oversettelse er: la din hellige ånd komme.
Denne pinsen har jeg fremfor alt denne bønnen. Kom, Hellige Ånd, og berør meg med din glede, så jeg kan fryde oss, Gud. Trøst oss, slik bare du kan trøste oss. Velsignet, god pinse. Takk, Bjørn Olav. Det er verdifullt for oss å høre deg. Nå skal vi synge en fellessang igjen. Det skal deg skje ved kraft eller makt. Og hvis du vil, så kan du finne den i sangboka på 121, men vi får den på veggen også. Det er godt å få synge litt sammen, selv om vi kanskje er alene der vi er, så er det ligger det noe av en fellesskapsfølelse i å synge sammen med flere. Skal vi be sammen? Far, vi takker deg for dagen i dag. Vi takker deg for fordi den hellige ånd kom, og vi kan få erfare din ånd i våre liv. Vi kan få i perioder bare tro at den er der, og andre ganger kjenne at den er der. Vi ber for folk i kommunen vår. Mange mennesker tror ikke på deg. Men vi ber om din hjelp til at de kan være forberedt og tenke på deg når vi kanskje krysser deres vei. Vi ber for menighetens medlemmer. Vi ber for de som er syke og strever på ulike måter. Vi ber for familiene våre, etterkommerne våre, barn, barnebarn, oldebarn. Vi ber for deres fremtid, og vi ber om din beskyttelse på alle måter. Vi ber for frelse for alle. Så legger vi dagene foran i dine hender, og vi ikke bare tror, men vi vet at du er med oss, også når vi ikke opplever det sånn. Amen. It's fun.
skal jeg få lyse velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen. Da ønsker vi deg en god uke. Så ses vi igjen ved en senere anledning.